Velkommen. Vi skal nå se på en teknikk som brukes en del i sannsynlighetsregning, som kalles for Venn-diagram. Et Venn-diagram er veldig godt egnet til å vise grafisk litt mer kompliserte eksempler, hvor vi har flere ulike utvalg. La oss se på et eksempel. Vi tenker oss at vi har en skoleklasse, og i denne klassen så går det 30 elever. Disse elevene, de har mulighet til å velge litt fag de ønsker å ta, og det har de gjort. Og i den klassen her så er det 9 elever, de har valgt å ha engelsk. Så 9 elever av disse 30, de har engelsk. Så er det 14 stykker, de har matematikk. Og noen, 10 stykker, de har hverken engelsk eller matematikk, så de har ikke noen av disse to faga. Så de har valgt ingen av delene. Det vi kan legge merke til her nå er at hvis vi ser på hvor mange elever som har valgt enten engelsk eller matematikk, eller ingen av delene, ser vi at det er faktisk 33 elever. Og hva betyr det? 33 er jo flere elever enn det er elever i klassen. Og da har vi kun én måte å tolke det på. Siden 9 er engelsk, og 14 av matematikk, og det er 10 elever som er ingen av delene, så betyr det at noen elever, de må ha valgt både engelsk og matematikk. Og det må jo da være 3 elever, fordi de som ikke har valgt noen av delene, pluss de som har engelsk og matematikk i en eller annen kombinasjon, det må jo til sammen være hele klassen. Og det her kan være litt sånn komplisert hvis man skal sitte og tenke seg til hvordan dette er. Derfor skal vi nå tegne et Venn-diagram. Og et Venn-diagram lager vi ganske enkelt ved å lage litt sånn store, fine ellipser. Og tanken er at inni disse ellipsene så inneholder de forskjellige utvalg. For eksempel den store ellipsen jeg tegner her nå, der sier jeg at den inneholder alle elevene. Det er alle elevene, 30 stykk. 30 elever. Og så vet vi at noen av elevene har engelsk. Så da tegner jeg en ny ellipse. Og inni her skal vi plassere de elevene som har engelsk. Og så har vi noen som har valgt matematikk. De skal inn i den blå ellipsen her. Så her har vi de elevene som har matte. Legg merke til at disse to sirklene, de ligger litt over hverandre. Begge to ligger inni den store sorte sirkelen, for de er jo en del av de 30 elevene. Men her hvor de overlapper, engelsksirkelen og matematikksirkelen, her plasserer vi de 3 elevene som har valgt både engelsk og matte. Det er totalt 9
elever som har engelsk, men tre av disse ni elevene har matte. Og da betyr det at det er seks elever som bare har engelsk. Tilsvarende er det 14 elever som har valgt matematikk, men tre av de 14 elevene de har både engelsk og matematikk. Og da er det 11 elever igjen som bare har matte. Så ved å plassere tallene på riktig sted, så kan dette her være et veldig godt hjelpemiddel for å se hvilke elever som har hva. Og hva så med de 10 elevene som verken har engelsk eller matematikk? Ja, da plasserer vi de bare inni her sånn. Inni den sorte sirkelen, men på utsida av engelsk og matte-sirkelen. Hvis vi nå skal finne ut, hvis vi trekker en tilfeldig elev ut av den klassen her, da skal finne ut hva er sannsynligheten for å trekke en elev med det ene eller andre fagkombinasjonen, da bruker vi den regelen vi har lært om at sannsynligheten for en hendelse er da gunstige utfall delt på mulige utfall. La oss ta noen eksempler. Hva er sannsynligheten for å trekke en tilfeldig elev ut av denne klassen, og denne eleven har engelsk? Vel, da kan vi gå på Venn-diagram her, så ser vi at jo, det er totalt 9 elever som har engelsk. Så for oss så er det 9 elever som er gunstige, ut av totalt 30 elever i hele klassen. Hva er sannsynligheten for å trekke ut en elev som har matte? Jo, da gjør vi det på samme måte. Det er totalt 14 elever som har matte. Det er våre gunstige. Av totalt 30 mulige utfall. For å virkelig dra nytte av et Venn-diagram, så kan vi spørre om sannsynligheten for litt mer kompliserte hendelser. Hva er sannsynligheten for at en elev har både engelsk og matte, altså engelsk og matte, altså begge deler? Da kan vi gå inn i midten av Venn-diagrammet her, og så ser vi at jo, det gjelder 3 elever, så det er våre gunstige. Og hvor mange mulige? Fortsatt av en klasse på 30 elever. Hva er sannsynligheten for hendelsen at vi skal trekke en elev som har enten engelsk eller matte? Altså ikke begge deler, men enten engelsk eller matte, altså de elevene som kunne ha valgt ett fag. Ja, da kan vi bruke addisjonssetningen, og da ser vi at det er 6 elever ut av 30 mulige som kun har engelsk. Og så er det 11 elever ut av 30 mulige som bare har matte. Og det vil til sammen bli 17 gunstige og 30 mulige elever som enten har engelsk eller matte. Og på denne måten så bruker vi Venn-diagram til å sette opp uttrykket vårt for å regne ut sannsynligheten av forskjellige typer hendelser.